Det er ganske så spesielt dette rare landet vårt. Så smalt, langt og kronglete. Kranglete fjell klemt mot nord, vind, vær, vidstrakte vidder. Og her bor den norske bonden. Bare her, i dette rare landet. Jeg er fjorde generasjon på gårde, og jeg har drivet på med krydder i godt 20 år. Slike råkår setter sitt preg. Det er et land for spesielt interesserte, sier vi, og flirer litt. Kanskje det? Det er i alle fall et helt spesielt land. Selv sagt da at naturen gjør noe med dyr i. Og som jeg bruker å si, så vil jeg grise inn hit og bra, så jeg det liker. Alt kjøttet Gilde leverer kommer fra dette landet. Ser du Gilde-merket, så vet du at det er norsk kjøtt du holder i hendene. Kjøtt med en egen kvalitet. Kjøtt som er helt unikt for landet vårt.